er her i sykehusbanken. Ikke rart at helsevesenet har gått seg inn. Ludvig! Her er det sannelig skummelt. Nesten som jeg kan kjenne at mørkevaktene rår. Ludvig! Ludvig! Stig Eikås, er det du som ligger her? Hjelp! Er det mørkets fyrste som kommer? Nei, det er NRKs fyrtårn, Jan Otto Johansen. Hvorfor ligger du her utenfor sentralsykehuset mitt på natta? Shhh! Ikke vekk heksene mine! Jeg venter på at blodbanken skal åpne, for jeg er den store donatoren. Etter at det blokkspør både du og heksene, jeg leiter etter faren din. Hvor har du gjort av ham? Og alt som ikke er stjålet, er det brent, dukken opp oppfølgelsiden. Men det som er stjålet eller halvbrent, stiger i verdi. Ja, så stiger i verdi, sier du det, stig? Men hva er dette? Er det et bål du har stablet oppe? Ja, det er saker og ting som jeg har tenkt å brenne selv, og så er det ting som jeg har fått fra fattige folk. Sånn at de får en bedre pris for dem etter brenning. Ja, nå skal vi se hva slags fattige folk som har levert inn her, da. Ja, her ligger jo Furubutikken, innlevert av Ida og Guttorm Bergkamp. Jeg trodde den hadde havnet på dyngen. Her er jo platene, trykkplatene til Ludvig. Skulle ikke de henge på Eikås-gallerier, da? Nei, jeg hentet dem igjen, fordi ifølge testamentet så er det jeg som skal passe på kunsten hans. Dessuten synes jeg at Jølster kommune betalte alt for lite for disse trykkplatene. Hva mer er det her da? Her er en garantert ubrukt ordførertaburett, innlevert av Jorunn Eide Kirketeig. Her er to hekser, Stig Eikås står på dem. En kjepphest fra Førde Fjordhestland. En rullestol med Ludvig Eikås oppi. Det er Ludvig! Hei, har du ikke tenkt å brenne opp faren din? Men det der jeg sa han. Jeg synes det var noe som manglet et fokusbordet de siste dagene. Ludvig, gamle venn. Nå har jeg endelig funnet deg. Nå skal jeg ta deg med til Oslo til du får spise lutefisk. Og lutefisk, hva? Kvitt! Jeg tar en uttrykkplatt. Jeg må ikke gå og slett fra bålen, Ludvig. Stans! Legg den tilbake. Det er min eiendom. Det var en vek jeg var på utplassering fra Galtvort-skolen. Men brukte du heksene her, pappa? Ikke din heksegutten din, men gutten min. Du er ekte levende hekser fra Hornel. Med ekstra store buster. Eller sopelime, som de kalles. Men pappa, det sto ingenting om de store kostene i testamentet ditt. Ja, vi glemmer den saken der, gutten min. Det var... Du skjønner, noe gikk galt da vi holdt på med den utsmykningen her. Heksene setter seg fast i betongen, ja. Og sitter fremdeles fast i veggen. Mm. Og siden har det kvilt en forbannelse over hele sykehuset. Og med hele helsevesenet! Vi kan jo bare si hvor ille stelt det er med helseførter. Ja, det trenger ikke en trollmann til for å berge det kompaniet. Nettopp derfor jeg har bedt herre komme hit. Kunstverk blir ferdig. Forbannelse slipp taket. Gi oss styring over helsevesenet tilbake. Styggedom og hekseri, flyg nå ut i det fri!
i skyggen av faren din. Nå tror jeg sannelig at jeg stuer deg vekk igjen, pappa! Ludvig, Ludvig!